konkurranse dere aldri har sett maken til. Hjertelig velkommen til Hvem kan slå Amat og Kjus? I dag så er det nemlig to veldig talentfulle musikere som skal få lov til å prøve seg mot våre så å si uslåelige alpinister. Og disse musikerne skal dere få hilse på snart. Men først til selve rosinen i pølsa. Se til André Aamodt og Lasse Kjus har vært profesjonelle idrettsutøvere siden de var 16 år gamle. Og det en idrett som stiller enorme krav til motorikk, fysikk, konsentrasjon og utholdenhet. Kjetil André Aamodt er verdensmester og vinner foran Lasse Kjus. Tilsammen har disse gutta 39 enkeltseire og 3 sammenlagtseire i verdenscupen, i tillegg til medaljer i 5 forskjellige OL og et utall verdensmesterskap. Så etter noen år som idrettspensjonister er de fortsatt i sitt livsform, klare for kveldens utfordring. Ta vel imot Kjetil André Aamodt og Lasse Kjus! Formiddag, ser du som? Ja, absolutt. Jeg føler meg lett på foten i dag. Så bra. Det er godt å se. Denne uka her så skal dere få prøve dere mot musikere. Hva tenker dere om det? Det kommer litt an på hvilken type musikere. Om det er svære operasangere som er sterke, eller om det er litt sånne lette smårips, eller hva kan man kalle det? Ja. Da blir kanskje de er veldig utholdende, jeg vet ikke. Det er altså to unge, talentfulle entertainere, musikere og sangere dere skal få møte i kveld. Bare se på dette her. Fra Barratt Due Musikkinstitutt og Melodi Grand Prix kommer i kveld Alexander Rybak og Didrik Solitangen. Alexander Rybak spilte og sang seg inn i norske hjerter og på europeiske hitlister da han feide all motstand av banen og sikret Norges tredje seier noensinne i Eurovision Song Contest i fjor. I år tok kompisen Didrik Solitangen over stafettpinnen og gikk til topps i Melodi Grand Prix med sin fengslende røst. Hos oss stiller de godt utvilt med stort pågangsmot, tilsvarende høye odds og satser alt på å vinne kveldens konkurranse. Gi dem en stor applaus og ta godt imot Didrik Solitangen og Alexander Rima! Ja, gutter. Det var litt av en entré, må jeg si. Takk. Det er bra at dere er klart i kveld. Jeg er slitt allerede. Ja, jeg føler vi må bare jobbe litt med imaget. Ja. Få opp en litt mer tøft image. Ja. Ja, men det ser veldig, veldig bra ut. Men det har seg sånn at dere har tatt med en hemmelig hjelper hit i kveld. Mm. Og hvorfor har dere valgt å gjøre det? Mye fysiske ting vi må gjøre i kveld. Og hvis det er sånn at vi kan ha en medhjelper, en joker, så har vi i hvert fall den perfekte, hvis vi trenger det. Ja. Og da er det sånn at hvis dere føler at dere trenger det, så kan dere ta frem dette esset på en av kveldens øvelser. Men bare på en. Mm. Men det kan vi komme tilbake til hvis det blir aktuelt. Da er det klart for Melodi Grand Prix mot de olympiske leker. La oss kjøre i gang kveldens første øvelse. Gravmaskiner her i dette programmet, men i kveld så har vi gått for en litt mindre variant. Og hva skal de brukes til, Gunnar Grimstad? Jo, Henriette, her skal en deltaker fra hvert lag dra med seg en jekketralle med en kasse på. De skal først løpe ut av studio og gjennom en løype før de skal parkere tralla. De skal så bruke hver sin minigraver for å sprekke 6 ballonger. Deretter skal de grave opp 3 blytunge vekter som så skal plasseres på den medbrakte jekketralla og slippes tilbake i studio. Førstemann tilbake vinner øvelsen. Didrik,
Du er fra Porsgrunn. Hvor mye gravmaskinskjøring var det i oppveksten der? Jeg husker at jeg hadde en sånn liten gravmaskin da jeg var liten. I sandkassa. Den var riktig nok ikke med motor på. Det var sånn der som du dro frem og tilbake. Og den brukte jeg mye, altså. Ok, så dette betyr kanskje at det er Didrik som skal i ilden på denne konkurransen? Ja, det er meg som skal i ilden. Ja, bra! Yes! Ok! Lasse! Ja? Du har jo prøvd deg på gravmaskiner tidligere i programserien. Ja. Det har vært med vekslende hell. Er det på tide å gi Kjetil muligheten? Nei. Nei, det synes jeg ikke. Så jeg kan ikke bruke motoriserte kjøretøy. Kjetils store handicap er motor og joystick. Og her får vi begge deler samtidig, og det faller ikke bra ut. Det er bare å gjøre seg klar til første øvelse. Dere kan gå og sette dere ved pausebordet. Lykke til det. Ok. Puss deg. Ok. Ja, det er bare å gjøre seg klare. Da er vi klar, og nå er det Didrik Solitangen mot Lasse Kjus. Skal vi se hvordan dette bærer hatt, da. Klar, ferdig, gå! Og så gjelder det å ha full fart ut, og det er Lasse som åpner hardest ut av studio. Didrik følger elegant og lettbeint etter. Lasse mister den svære kassa si, og det er ikke Didrik noe særlig lei seg for. Det er enda en liten løpetur frem til denne tralla skal parkeres. Og Lasse må forte seg hvis han ikke skal havne langt bakpå. Her er han i farta, ser vi. Og Didrik har fått et flott forsprang, og skal han opp i gravmaskinen sin. Og så skal han sprekke ballonger. Nå kommer da delen av øvelsen som i grunnen passer best for Lasse. Han kan gravmaskiner, mens Didrik er vel relativt ny på dette området. Kjører frem, får kontroll på spakene. Og der ser vi Lasse har tatt igjen og forsømt allerede. Og sprekker den første. Hva så med Didrik? Didrik har også sprukket sin, men han har ikke helt kontroll på spakene. Som sagt, Lasse tar nummer to. Og så, hva gjør du nå da, Didrik? Der går hans nummer to, det er flott. Og Lasse leder så vidt. Og der er Didrik følger veldig bra med. Og der er Lasse klar med menyen, og Didrik er klar med menyen. Veldig jevnt løp, kjempeflott. Men så mister Lasse den her, og det drar Didrik nytt av og sprekker sin. Så kommer Lasse opp, og der er Didrik ferdig, og så er Lasse ferdig. Nå skal vi løse på neste oppgave. Da skal det altså tre store, tunge blylodd skal graves opp av bakken og plasseres opp i tralla etter hvert, for så blir det fraktet full fart tilbake til studio. Og Didrik sliter. Dette er noe han ikke kan, mens Lasse har vært borte i gravmaskinen før og finner fram det han skal. Må grave opp en del småstein og jord her. Men vet hva han skal? Han kan bruke spakene. Det kan ikke Didrik. Dypt konsentrert er Didrik, men han ligger for langt etter å gå utenfra. Jævla, det var jo bare to spaker på den jeg hadde! Og så er det en opp i kassa. To til, og så kan han starte løpeturen inn i studio. Få med alt nå da, Lasse. Du har en tendens til å glemme noe en gang imellom. Det har vi sett tidligere. Og der var den siste delen, og så Lasse full fart inn. Mens Didrik kapitulerer vel, han ligger for langt etter. Og dette er fryktelig tungt, men Lasse trenger ikke ta ut det siste han har, fordi at han har en soleklar ledelse på Didrik, som enda ikke har klart å grave opp alle blyloddene. Og så stiger jubelen imot Lasse i det han nærmer seg døra inn til studio. Og det skal sies om Didrik at han har ikke gitt opp enda. Han holder på, og Lasse går i mål. Jeg må la oss stå, eller? Gratulerer, Lasse. Takk. Du, Didrik er på vei nå. Jeg hadde ikke sjans. Forsøk, altså. Du, Didrik, du greide deg jo veldig bra. En lang periode der. Hva var det som skjedde? Nei, det var vel den jeg kom til den gravmaskinen. Det var det. Ja, men du var jo... Jeg hadde to spaker på den jeg hadde, skjønner du. Det var bare opp og ned, sånn, og så dreier jeg sånn. Men dere har ingen grunn til å fortvile, for denne øvelsen her, den ga jo bare ett poeng. Det aller viktigste poenget. Ok. Det er alltid greit å få ett poeng. Ja! Og Matta Kjus grabber altså til seg det første poenget her i kveld, og leder nå 1-0!
Og poengsystemet vårt er fortsatt ganske innviklet, så det er nok best at vi nok en gang får en skikkelig forklaring av deg, Gunnar Grimstad. Gjennom det avanserte poengsystemet kan ikke vinneren kåres før langt ut i programmet, og det foregår slik. Den første øvelsen gir ett poeng, den andre to poeng, den tredje tre poeng, og så videre helt fram til øvelse 11, som gir hele 11 poeng. Det skal totalt deles ut 66 poeng, og det første laget som passerer 33 poeng har vunnet. Ja, vi skal til quizbordet og øvelse nummer 2. Ja, dere, da er det tid for fleip eller fakta. Det er altså kveldens første quizøvelse. Ja. Og hvem av dere skal inn her? Vet du hva, Didrik? Jeg ble ganske målløs og egentlig ganske... Jeg tror jeg ble mer anpustende enn deg å sitte der og heie på deg. Jeg lurer på om du skal trappe ned med en quizøvelse, nå som du er i gang. Får sjanse til å gjøre det, ja. Ok. Ok, nei, men da stiller jeg igjen. Bra. Hva med dere? Fleip eller fakta? Ja, vi har vel tapt alle fleip eller faktaene så langt. Så vi, det er vel ett fett, men du får hvile, la oss jeg får prøve. Ålreit, da blir det altså setting mot Didrik. Vi gjør et byks opp på quizbordet. Ja. Foran dere så har dere altså to knapper, en merket med fleip og en med fakta. Og jeg kommer til å komme med en del påstander, og så er det opp til dere å avgjøre om jeg snakker sant, eller om jeg lyver. Og svarer du riktig, så får du poeng, og svarer du begge riktig, så får du begge poeng. Og det er førstemann til 5 poeng. Den er god. Lykke til, Didrik. Lykke til. Da kjører vi i gang her.